får vel begynne med å si hva vi har på menyen i dag. Er det fisk, eller, kanskje? Ja, dagens nyhet er jo at Meny skal jo foreta en voldsom prisreduksjon på fisk. Det var voldsomt, ja. 35% sier at de skal sette prisen med. Og det blir jo en voldsom økning i konkurransekraften. Ja, de må jo ha en plan med denne kuttingen. Ja, planen er å øke volumet. De har jo siste årene økt veldig. Men de har jo blitt veldig gode på fisk, og nå skal de bli enda bedre og enda billigere. Og det er selvsagt forbrukerne glad for. Ja, er det fersk fisk vi snakker om? Ja, fersk fisk vi snakker om. Ja, og målet det for 2017 er at folk skal spise 50% mer fisk. 50% mer fisk, da blir helseministeren glad. Ja. For det er jo en uttatt målsetting at vi må spise mer fisk. Frisk sammen! Fisk. Nettopp. Men det var en skikkelig... Men tror du alle blir like glad? Jeg kan tenke meg at det er kanskje noen profesjonelle fiskehandlere, de spesialbutikkene, de kan få det tøft. Ja. Og så spørs det også om de kommer til å kreve å få inn fisken billigere. Ja, det er klart. Det er flere sider av en sak. Når noen reduserer prisene, så øker prispresset. Det er helt opplagt. Så det blir tøft. Ja, det blir tøft, men ingen tvil om at det er bra for forbrukeren. Det er det. Ja, og det er bra for voksne og barn. Så det er i hvert fall foreløpig positivt. Ja. Ja, vi sier det. Og så har vi jo en kjekk nyhet. Ja, ja. 1. mars så kommer det et nytt fjes i denne avisen også. Ja. Han heter Oliver Oskau. Og hvem er denne karen da? Det er en ung mann på 41 år, en lang erfaring som næringslivsjournalist, nå i verden, og har erfaring fra Nasjonen, Aftenposten, Dagblad og radio, så det blir spennende å få med han på laget. Det blir en bra vitamininnsprøyting fra avisa. Han blir altså ny redaktør fra... Han blir en ny redaktør, skal overta etter Stian Vassvik, som sluttet i går. Ja. Vi ønsker han lykke til videre. Ja, vi ønsker Stian lykke til videre. Han skal jo også fortsette å skrive litt for oss, og han forlater oss ikke helt heldigvis. Nei, og det er heller ikke han som forlater oss for en stund siden. Han heller ikke forlater. Han kommer tilbake. Arne Gimrald, gammel redaktør som alle kjenner. Han skal styre skuta i februar inntil Oliver overtar, så alt er i trygge hender. Dagens første side på dagligvarehandelen nummer 5, den handler om bleier. Kiwis bleieavtale er 15 år. Det var vel ikke den opprinnelige planen? Nei, ifølge markedsjef Tom Eggen skulle den vare i ett år. Men den var så vellykka, så den har vært i 15. Og den er nok ikke slutt enda heller. Nei, bleier i Norge er jo ekstremt billig. Folk valgparte jo både fra Polen og Russland, der hvor de ikke er for langt, for å kjøpe bleier i Norge og selger det i hjemmarkedet. Det er faktisk kvoter på enkelte butikker når det gjelder bleier. Har gitt bort 9,7 millioner pakker, står det. Altså, de har jo den bleiertalen med hver fjerde pakke gratis, og så hadde de en veldig kampanje rundt jul for noen år siden. Og jeg har jo virkelig bidratt her i 7,5 år, og nytt godt av dette tilbudet. Jeg har hørt det at bleieprisen i Russland er 4 ganger så høy som i Norge. Jeg reiste til Hellas en gang og tenkte at ja, bleie gidder ikke jeg å fylle kofferten med. Vi har jo så mye vi kan ta med oss. Det var bom. Du, det er mye annet i aviser å lese. Jeg synes at de som ikke har abonnement, de bør skaffe seg det. Ring Britt, dette nummeret. Og så ønsker vi dere... God lesing!